Hei, og velkommen tilbake. Nå har jeg vært litt i tvil, men jeg må jo først si at jeg har jo hørt nyheten, som kanskje dere mange har hørt, at Envald Flåten, han er død. Og da ble jeg veldig trist. For jeg har jo mange åndelige opplevelser med Envald, som nok har gått forbi de som har vært sammen med han og samarbeidet sånn teknisk med han. Men jeg har alltid fått av Envald en del åndelig, skjønner du. Så derfor var det veldig trist når jeg hørte dette. Men jeg vil allikevel snakke litt om dette forholdet her, fordi hvis jeg ikke sier dette, så får ikke folk greie på hva som egentlig har skjedd. For jeg sitter med informasjon og kommunikasjon som jeg har hatt med Envald, som ikke noen andre vet om. I hvert fall ikke alle, men det er kanskje noen som har visst bitte grann. Og det var jo det at jeg ble jo omvendt, allerede eller ikke allerede, men i 1990. Sånn at jeg ble jo med på litt av den der livets ord-bølge, altså om jeg ikke kaller den bølgen da, men i hvert fall jeg ble med og ble informert litt om livets ord-aktivitet. Og etter hvert da, fra 1990 og utover, så var jo jeg i menigheter, flere utover. Og da begynte jo også de å bygge opp levende ord i Bergen. Og det var jo ikke så lenge før jeg var jo oppe der litt grann og så, og snuste litt. Så var det jo at Envald Flåten og andre der var jo nede i en menighet nede på Sørlandet. På Lista der, som de kalte for Livets kilde til å begynne med der. Og der var det jo talere fra Levende Ord i Bergen. Og der var også Envald nede, og det var jo kanskje der jeg traff Envald første gang da. Han var nede der og forkynte på Lista der. Og han kjente jo ikke meg da, men da han var der nede, så pikket han meg ut med en gang og sa at og han har profetert 3 ganger omtrent det samme, at Gud skulle reise med opp i en profettjeneste for nasjonen. Det sa han flere ganger. Og jeg ser du vil gå med Gud, og litt av hvert han hadde mange ganger. En gang så satt jeg bak et menneske, det gjorde 2 ganger. Først gjorde jeg med Roger Larsson, men også med Envald Flåten. Så det er ingen tvil om at Envald Flåten, han var i ånden til å begynne med, og utover et godt stykke. Så jeg skal komme til det. Og da var han sånn at også han måtte gå ned og pikke meg ut, og så sa jeg fra at Gud har en profettjeneste for deg. Så ble jo det slik at Gud kalte meg, at jeg skulle til Bergen. Og dette var jo da i 96, ja. Og der flyttet jeg til Bergen, og jeg begynte litt på bibelskolen der. I 96. Høsten 96. Og der var jo Envald og forkynte litt. Så jeg var jo der med i menigheten i Bergen. Jeg var jo med der helt frem til år 2000. Men når jeg kom opp til Bergen der, så jeg litt. Så viste Gud meg ting og tang, at alt var ikke helt på stell. Det var ikke alt Gud var fornøyd med oppe på Livets Ord, eller Levende Ord oppe i Bergen. Og jeg var allerede tippet på at jeg var til Envald, og jeg sendte først noen
brev til Envald og minnet han på dette viktigheten av det å ha tjenestegaver i menigheten og utruste tjenestegaver. Og også evnen til å fange opp tjenestegaver. Og da ble jeg jo kalt ned til Envald, og vi hadde samtaler der om dette. Og så gikk det vel frem til 98 eller noe sånt, tenker jeg. Så sendte jeg litt sterkere brev. Fordi at jeg så at Envald begynte å bli stor i egne øyne. Og Gud sa det til meg også, at han mislikte Envald, at han begynte å bli stor i egne øyne. Tog ut høy lønn og begynte å se på seg selv som at han ble større og større. Og jeg hadde møter med han der jeg en gang kom og sa det til Envald at Gud har ikke behag i at du blir stor i dine egne øyne, og at du har rigget det til sånn rundt deg her, at folk har springet med tjenerskap, og du har ordnet med vipprom, og at du føler at du og gjengen rundt deg er høyt oppe. Det har ikke Gud behag. Og da ble Envald sinnet. Og det jeg sier det gjør ikke noen ting. Så han sa til meg at skolen, sa han, hvorfor kommer ikke du inn her krælende som en hund på gulvet? Så sa han, Envald, jeg visste jo ikke at du hadde moro av det, sa jeg. Ja, men skolen, sa han, du kommer akkurat som du kommer ovenifra så ned her. Jeg er Envald Flåten, det er jo meg som er pastor her for menigheten. Just som han ville si til meg at jeg er stor, du kan ikke bare komme rett inn og si noe sånt til meg. Så sier jeg til meg, ja, men det budskapet, jeg kom ikke ovenifra, sa Envald, men budskapet jeg hadde med til deg, det kom ovenifra. Så du har rett i det. Så var Envald litt sinnet og sur på dette. Så, ok, men jeg sa bare det, nå har jeg levert budskapet til deg, Envald, så nå må du gjøre hva du vil med det. Så gikk det en liten stund, og så fikk jeg, så var det vel Johnny Kristiansen, eller ikke det han heter, han ringte til meg og sa, kan du komme ned på Envald sitt kontor? Ja, det var greit. Så jeg kom ned der, og da hadde han fått tag i en som heter Colin Urquhart fra England. Og da satt han der, og jeg tror Agnar Vestli satt der den gangen. Mener Agnar satt der, og kanskje Johnny var der også på det møtet der. Og så var det stort sett, og Envald satt der og var veldig betenkt. Så sier han Colin Urquhart til meg, at Mr. Skolan, sa han, Envald Flåten, you pastor. Så sier jeg det at Gud har sagt at han har ikke behag i Envald hvis han vil bli stor i egne øyne. Så sa han, men det var ikke Envald, sa han. Ikke det helt tatt. Det var helt feil. Så sier han, ja, men var Envald din pastor? Så sier jeg, nei, ikke hvis han ikke er likt av Gud, så er han ikke min pastor. Hvis ikke Gud har behag i det, alt det han holder på med her, så er han ikke min pastor. Så sier Colin Urquhart til meg, in Jesus Nazareans name, you have an independent spirit. Og det betyr at du har en uavhengighetsånd. Du har ikke bøyt deg. Du har ikke bøyt deg under pastoren. Du har ikke bøyt deg under menighetens ledelse. Du skal bøye deg. Bøy deg. Du er underordnet. Du skal være under. Men jeg sier det samme som Josef når han stod innenfor farao. Jeg har bare en Gud, og det er bare han jeg vil tilbe. For å si det sånn. Og selv om han vil jeg tilbe selv om det skal koste meg livet. Det var det Josef sa til farao. Og det ble farao veldig imponert av. Men Envald ble ikke så imponert av dette. Så ble det til det at jeg gikk derifra. Så jeg lagde ikke noe mer levende om det. Jeg har sagt til Envald, sa jeg, hva Gud har sagt til meg at jeg skal si til han. At hvis ikke han vender om fra å være stor i egne øyne, så går det ikke, så vil ikke dette gå bra i fremtiden.
Og så gikk det 2-3 dager, og så ringte Johnny, og så sier jeg, kan du ikke komme ned i en skole, for vi er jo veldig glad i deg, og alt sånne greier. Ja, ok, så kom jeg ned, og så sa jeg det, men jeg vet ikke det, sa jeg, for nå har jeg hatt en runde meg ut. Og det eneste jeg får, når jeg ber Gud om å vise meg hva som jeg skal gjøre her, så får jeg bare ordet Titanic. Det er det ordet jeg får. Det går under. Hvis ikke de omvender seg. Ja, men skolene, det gjør ikke det, sa han, for vi skal tilby deg en jobb her. Så jeg skulle i går få tilbudt en god jobb i Levende Ord i Bergen. Med at jeg skulle hente og bringe alle forkynnerne som var på flyplassen. Jeg skulle hente dem fram og tilbake. Og da, hvis jeg gjorde det fint, så kunne det bli mer. Så kunne det bli mer og bedre. Jeg kunne vokse, jeg kunne stige opp der. Så sa jeg, ok, Johnny, jeg skal tenke på det. Så jeg skal ringe deg igjen. Så det er greit. Så gikk det en dag, og så tenkte jeg litt på det. Og da sa Gud til meg at Jan, hvis du går inn i menigheten, så får du det Envald kan tilby deg. Men hvis du ikke går inn, så skal du få det jeg kan tilby deg. Så sa jeg da til Gud at ja, men nå gjorde du det veldig enkelt for meg. For jeg vil ikke ha det mennesker har for meg, jeg vil ha det du har for meg. Så sa han, ja, men det er greit. Så da tar ikke jeg den jobben, sa jeg Gud. Så da ringer jeg til han og sier fra til Johnny at jeg vil ikke, Johnny. Gud har sagt at jeg sa det rett til Johnny det jeg hadde sagt. Og Johnny var veldig grei, så han sa jeg kan forstå at du har tatt et standpunkt, sa han, så det er greit. Og så skal du høre, for det var nå mora begynte. Jeg tror det var bare dette kunne være på en mandag eller tirsdag eller noe sånt. Så hadde menigheten, de hadde bønnemøte på onsdag. Og jeg var ikke på bønnemøte, men jeg hørte bare noen hadde sagt det. De hadde gått imot i bønn, for her var et ektepar her som hadde gått imot og stått imot Envald noe voldsomt. Så de skulle be imot dette ekteparet her. Og jeg visste jo ingenting om det på den onsdagen, men akkurat den onsdagen når de holdt på å ba, det var på ettermiddagen da, eller hvor tid det var, så kjente jeg at jeg holdt på å bli slået i bakken. Jeg ble så dårlig, jeg kunne mest ikke stå på beina, så jeg måtte legge meg ned. Jeg sa, Britt, jeg vet ikke hva det er for noe det her. Jeg må bare legge meg ned, sa jeg, men det er noe åndelig greier. For jeg kjenner det er åndelig kraft i dette. Og da visste jeg ikke at jeg holdt på å be, men da hadde menigheten samlet seg til svær bønn til å be imot meg. Og det jeg hadde sagt til Envald. Det jeg hadde sagt til Envald, det hadde jeg fått av Gud. Men Envald trodde at jeg skulle bare pine og plage han med det. Men der tok han feil. Så, ok, så hadde de gjort det. Jeg var nesten ikke så jeg kunne gå på beina i et par dager. Jeg var dårlig. Det var skikkelig angrep på meg. Det var skikkelig tøft. Var det. Og da hadde hele menigheten, så sa Gud at de bønnene som har gitt i vel, det er heksebønner. Du har stått i krig med heksebønner, Jan. Ja, men det var fint, sa jeg til Gud, for da har jeg fått litt trening. Ja, men det var greit. Jeg hadde fått trening i å stå imot et angrep med heksebønner. Så kom det et søndagsmøte. Og her kommer vi til den skikkelig alvorlige delen. For på det søndagsmøtet der, så kom Sigmund Tossell. Han kom ut på det søndagsmøtet, for da hadde nok han vært med på den onsdagsbønna. Og bedt imot her. Så sier han på møtet at det var et ektepar her i menigheten som hadde gått imot Envald Flåten veldig kraftig. Det hadde ikke jeg gjort. Jeg hadde ikke gått imot han kraftig. Jeg bare sa hva Gud hadde vist meg. Og det ekteparet, sa han, de måtte se på seg selv som Ananias og Safira i Bibelen. De som falt døde om, og som løy. Det kom på neste søndagsmøte. Og det var en av de første møtene etterpå at de hadde flyttet, det var i 2000,
at de hadde flyttet ned fra øvre salen og ned på første etasje, i den nye hallen der. Den nye salen der nede. Det var kanskje bare noen få, om det var et par-tre møter før eller noe sånt. Det var på nyår i 2000, mener jeg. I år 2000. Og når dette gikk opp, så ble jo kona mi, hun ble jo forfjamset over dette her. Så jeg satt bare der stille og grunnet på dette. Ok, jeg vet ikke riktig hva jeg skulle gjøre. Så inviterte de litt senere, så inviterte de at folk kunne komme til forbønn her nå. De inviterte til forbønn på et søndagsmøte. Det var jo ikke vanlig, men de gjorde jo det med en gang da. Så ville kona reiste seg opp og så sa, ikke gå frem, sa jeg til Britt. Ikke gå frem, for dette er ikke rent. Og her er en atmosfære som jeg kjenner, den er ikke ordentlig ren her nå. Ja, hun brydde seg ikke nå, så hun bare gikk frem og mottok den forbønnen som var der. Hun var der fremme, og de kom og ba for, og alle, ja, masse. Men jeg reiste meg bare opp, og så gikk jeg, tenkte, Gud, nå må jeg, så akkurat i det jeg var på veien ut, jeg tenkte, nå skal jeg spørre Gud, hva skal jeg gjøre nå? Så før jeg fikk nesten sagt det, så hører jeg Gud faktisk at stemme sier klar til meg, Jan, dette kom ikke fra meg. Så sier jeg, men det var godt. Så sier Gud, ja, men hva skal jeg nå gjøre? Så sier Gud til meg, du skal ikke gjøre noen ting, for denne saken skal jeg ta meg av. Så, kunne nesten gå ut og så bare le. Der var det jo ingen som visste hva som skjedde her nå. Men nå kan jeg si det til alle som har vært på levende ord, så kan de få denne hendelsen her. For det var en bit som var en åndelig hendelse. Det var en åndelig sak som jeg hadde med, ja, det kom jo fra levende ord, for det var jo Sigmund Tossell som ble så sinna på meg, fordi at jeg kom med noe fra Gud til Envald. Og han skulle i såkalt beskytte Envald. Ikke sant? Noen hadde vært slemme, han sa på møtet. Noen hadde vært slemme. Et ektepar her som hadde vært slemme og stygge med Envald. Og det sa han rett ut. Og det kan de, hvis det er noen som ser på videoen her, som var på det møtet den gangen, så kan de huske det og bekrefte det jeg sier. Så da, når jeg gikk ut der, så var jo det siste gang jeg var der. Så dette er ikke stedet for meg. Så jeg gikk ut. Senere så kom jo Britt da hjem. Så sa jeg det, jeg likte ikke det, Britt, at du gikk frem, for jeg kjente dette var ikke av Gud. Og nå kan jeg fortelle det var Gud, så fortalte jeg jo det var Gud hadde sagt. Ja, ok. Så hadde vi en liten krangel om det, men så, ok. Og saken er den, at når Britt gikk frem her til den forbønnen, siden hun gjorde det både mot min vilje og mot Guds vilje, så sleit hun med det stempelet hun hadde fått at hun var Safira. Det sleit hun med en 12-15 år. Det gikk 12-15 år etterpå, før Gud løste henne fra den som hadde tatt imot det. Så derfor så sier jeg, det kan komme åndsmakter i menigheten, så det bare suser etter. Og det må alle være klar over. At alt ikke foregår ikke der som ikke der kan komme åndsmakter inn. Her kommer åndsmaktene rett inn på levende ord. Det var den siste plassen man hadde trodd at det skulle komme åndsmakter inn. Men sånn er det. Envald, han sa til meg i den siste møtet jeg hadde med han da, så sa han til meg at skolen, du har jo ingen profetisk tjeneste, sier han til meg. Etterpå jeg hadde sagt dette, at det var et profetisk beskjed jeg ga han. Ja, men du har jo ikke noe profettjeneste. Så sier jeg, men det er veldig rart, Envald, for nå vet ikke jeg hva jeg skal tro på. For 3 ganger har du profetert, 2 ganger Farsund og 1 gang her oppe, mens jeg var på levende ord. Eller, ja, på levende ord. 3 ganger har du tatt meg fram, eller du har kommet ned og bedt for meg, og sagt at jeg har en profettjeneste. Og jeg har til meg en profettjeneste for nasjonen. Det har du bekreftet 3 ganger til meg.
Og nå står du og sier at jeg har ikke det. Og da blir jeg veldig i tvil. Hva skal jeg tro på nå, Envald? Da så jeg det var som jeg sokk ned i Envald. Han gikk rett bort til stolen og satte seg ned. Og fikk ikke sagt et ord. Så det var de andre som sa det, som måtte prate med meg. Så når jeg konfronterte han med det, for jeg sa til Envald, ja, men du må bestemme det. Er det rett det du sier nå, eller var det rett det du sa den gangen? For det du sier nå, det er jo ikke det du har sagt tidligere. Så kom Agnar, jeg tror det var Agnar. Så sa jeg, ok, men vi kommer ikke noe lenger, sa han, så vi kan jo bare slutte av her nå. Så sa jeg det at, det jeg har sagt, sa jeg, det står jeg ved, Gud har sagt. At Gud vil ikke ha at det fortsetter på dette viset her. Han har ikke behag i det. Det å skal ha vipprom med sølvtøy og krystaller og hvite duker og tjenere rundt og tro at den er noe svære greier. Og jeg sier det at på et av de møtene rett før vi ble kalt for Ananias og Safira av Sigmund Tossell, så sa Sigmund Tossell det at vi måtte slutte å se på Envald Flåten som en vanlig pastor. Det sa Sigmund Tossell på møtet, så det kan de som har vært der, de kan bekrefte det jeg sier er rett. At man måtte ikke se på Envald Flåten, men vi måtte se på han som en konserndirektør. Og at han fikk behandling deretter. Så det er helt klart at Envald Flåten, som ble stor i egne øyne, han må ha vært under innflytelse av dette her. At han selv må slutte å se på seg selv som en bondegutt fra Jæren. Men at han måtte begynne å se på seg selv som en stor og svær konserndirektør for det største menighetsimperiet i Norge. For det var jo mange menigheter som var sluttet til dette her. Og at han måtte få lønn som en, da var det jo så det med at han skulle ha lønn som en konserndirektør. Og du vet, lille Envald, vet du, han fikk jo helt hetta når han hørte det, hvor stort og fint alt skulle bli. Og jeg sa til Britt at jeg orker ikke mer med det, men jeg sier det, nå har Gud sagt til meg igjen, det at han nå, at Envald nå tar de negative og steingale påvirkninger som han får, at han må se på seg selv som stor og bli stor i egne øyne. Det går ikke lenge før det går galt med menigheten. Det er Titanic. Det går under. Så jeg sa det til Britt, så vi kan bare flytte herifra seg, så det går ikke. Så da flytter vi derifra, eller et par år etterpå. Da hadde vi gått ut av menigheten, og så hadde det blitt en god del stahoi med de som var medlemmer der, som fremdeles var venner med oss. Og jeg konfronterte det litt med hva Envald gjorde feil, og da ble de sinna. De var hos oss i huset, og de ble sint, og de sprang ned trappa i full sinne og sa det at du skal ikke si noe negativt om min pastor, for da går jeg, og så sprang de på dør. Men jeg har ikke sagt noe negativt om Envald. Jeg har ikke sagt noe negativt. Jeg har bare sagt det Gud ikke hadde behag i hos han. Det har jeg vært veldig nøyen på. Jeg har ikke snakket negativt. Tvert imot, jeg snakker positivt om Envald. For til å begynne med, så var han jo i ånden og gjorde en stor tjeneste, og Gud hadde behag i det til å begynne med. Helt til han ble tutet inn, at han måtte bli stor i egne øyne. Og det samme feilen gjorde jo Saul. Gud sa, så lenge Saul var liten i sine egne øyne, da velsignet jeg han. Men når han ble stor i sine egne øyne, da kunne jeg ikke velsigne han lenger. Akkurat det samme skjedde med Envald. Og jeg kan huske Envald, jeg gikk på bibelskolen der, så kan jeg huske Envald kom ut en morgen, og så sier Envald til de som var på bibelskolen, at nå hadde Gud åpenbart for han, voldsomt, at dere må ikke bygge kunnskap opp på toppen av mindreverd, sa han. Og ingen skjønte noen ting. De skjønte ikke riktig dette her, hva det var for noe. Du skal ikke bygge kunnskap av mindreverd. Og det som da
Jeg kjente Gud sa til meg, dette budskapet her, det budskapet Envald fikk, det var jo ikke for bibelskolestudentene. Det var jo for han selv. Men han trodde det gjaldt alle elevene hans. Men det gjaldt han selv. For det fikk vi jo bekreftelse på etter hvert. Så jeg har advart Envald mot det å bli stor i egne øyne. Det gjorde jeg. Jeg har gjort det. Og jeg vet ikke om det var så veldig mange der oppe som gjorde det på sånne tidspunkt. Så det er derfor jeg lager denne videoen. Jeg var ganske inne tidlig på et tidspunkt og ville korrigere Envald. At han måtte slippe til tjenestegaver. Han måtte bygge tjenestegaver. Og ikke bare ha en menighet. Men han må produsere folk som har en tjenestegave, som kan tjenestegjøre for Gud. Og at det må fungere i menigheten. Tjenestegaven må fungere i menigheten. Og så at han ikke måtte bli stor i egne øyne. Det ble Envald informert om, og han hadde det som et problem. Han syntes det var et problem. Men problemet var den at det var sant. Men han trodde ikke det var sant. For han kunne ikke se seg selv. Det var det som var problemet. Så derfor så vil jeg si dette til dere, at Envald var advart. Han var advart av meg, og det kan godt være det var flere også som advarte han. Men jeg tror ikke det var noe særlig mange som gjorde noe særlig mye ut av det, fordi de var redde for Envald. Men jeg var ikke redd for Envald. Jeg sa det til han, det som Gud hadde sagt til meg. Og det som vi da ser på, det er jo det at Sigmund Torsell, som hadde gått så hardt utover, som Gud skulle fikse opp i. Det var jo ikke så lenge etterpå, så døde han. Ung og frisk mann. Han døde bort. Så jeg har meg jo noen egne tanker om dette, men det er for å ha for meg selv. Men derfor så sier jeg at å bli stor i egne øyne, du kan ikke skylde på. Andre sa at jeg skulle bli stor i mine øyne, så jeg ble lurt av andre. Andre ville at jeg skulle bli stor. Derfor ble jeg lurt. Så Gud, derfor jeg kom i den posisjonen at jeg blir stor i egne øyne, men jeg kan ingenting for det, for det var alle de andre som gjorde feilen. Det går ikke. Gud sier, har du hørt sånn tull og vas? Det er jo du som styrer ditt eget liv. Du må velge hva du vil ta inn i ditt eget liv. Av positiv og negativ informasjon. Saul gjorde det samme når Samuel kom ned til Saul i Rama. Så ropte Saul til Samuel, Samuel! Jeg har gjort som Herren har sagt. Og så kommer Samuel opp til han og så sier han, ja, men Saul, hva er det som sier mø og bæ her borti? Har ikke Gud sagt at det skulle ikke du ta? Å nei, det, Samuel, det var noe som folket ville ha. Det var folket som ville ha dette, ikke meg. Jeg har gjort som Herren har sagt, men folket ville ha dette. Så sier Samuel til han, ja, men Saul, slutt å tull. Det er du som er konge, det er ikke folk. Gud talte til deg om hva som skulle skje, han har ikke talt til folk om det. Så det at du nå prøver å skylde på folket, det er bare på grunn av at du skal prøve å skjule din ulydighet til Herren overfor meg, men det går ikke. Saul, du forstår ikke profettjenesten. Den kan se rett igjennom ditt lureri, eller din løgn, eller hva det er for noe. Du kan ikke skjule det, Saul. Så sier Saul, ja, men det er greit. Jeg skal bygge et alter for Herren. Og så skal jeg offre fett av bukker og værer. Så sier Samuel til han, og så sier Gud til han,
Har jeg vel behag i fetta bukker og værer? Nei, jeg har bare behag i lydighet til mitt ord. Lydighet til mine bud. Lydighet til loven. Lydighet til det som jeg ber deg om. Det er det Gud har behag i. Og det var der Envald falt, dessverre. Og det er så trist for meg, som har vært og advart Envald så godt jeg kunne, så mildt jeg kunne. Men jeg har ikke trådt tilbake for noe. Jeg har sagt til han det Gud har fått frimodig godt og sagt det til han, Envald. Dette har ikke Gud behag i. Derfor å se Envald, at det skjedde sånn med han som det skjedde, det er så trist for meg som det kan få blitt. For det kunne ha blitt så mye bedre. Hadde Envald vendt om der og sagt at jeg skal gå ned igjen, jeg skal bli der, så hadde ikke dette skjedd. Envald hadde ikke fått en for tidlig død. Å være 70, så vidt du runder 70 år, det er alt for tidlig. Det er helt unødvendig. Det var så trist når jeg hørte dette. Men det eneste jeg kan gjøre, jeg kan lyse fred over Envalds grav og over Envalds minne. Jeg har bare gode minner fra Envald. Og han har bare gjort det som er godt for meg. Det at han ble litt sur når jeg sa han det Herren har, det har han fått tilgivelse 1000 ganger for. Og jeg ber Gud om at ikke holde det opp imot han, på grunn av meg i alle fall. For jeg har ingenting imot Envald. Envald var en kjempefin mann. Så måtte hans minne, og at vi tar med de gode tingene som Envald gjorde, og ikke bare feiler. Men han gjorde mye godt. Han gjorde det som var. Han fulgte Herren veldig lenge. Og gjorde mye godt. Så det vil jeg bare da si til slutt. Så det var trist. Men derfor så sier jeg til deg, jeg vil ikke at ditt liv skal bli trist. Jeg vil ikke ditt liv skal ende som Envald. Jeg vil ikke ditt liv skal få problemer. Derfor se på de videoene her som vi sender ut. Og få kontakt med Gud. Ikke bli stor i egne øyne. Ikke stå med ett bein i en religion og ett bein på utsida. Jeg har venner som har det nå. De har vært på rett vei, men så har de gått inn igjen, og har de ett bein inn i skjøgen igjen, inn i religionen, og så har de ett bein på utsida. Og så går det ikke så greit. Så er det ene eller det andre problemene som dukker opp og kommer opp i den. Derfor så sier jeg, hold dere til Herren, det er det som er det. Ok, takk skal du ha for denne gangen, så ses vi igjen senere. Hei, hei.